Hei alle sammen. I denne videoen så hadde jeg tenkt at jeg skulle snakke om et teaterstykke som jeg var på i går i Drammens Teater, som heter Litt av et par med Sven Nordin og Nils Vogt. Det var, synes jeg, var en veldig fin opplevelse. Det var, de to, de er jo så vanvittig morsomme. Det er, altså, det begynte vel med dem, så begynte vi egentlig med Mot det brøst, og så har de da senere spilt sammen i Hos Martin, blant annet, og så har jo ikke Sven Nordin, men Nils Vogt spilt i Carl Co. Men altså, de to, de synes jeg passer så godt sammen til å spille sånn komedier og sånn, altså, og jeg synes det var et kjempefint teaterstykke, altså. Og det er en del tusen som allerede har sett det teaterstykket, og det skjønner jeg veldig godt, for det synes jeg var en veldig fin opplevelse. Det var kjempemorsomt, og det var liksom det minnet meg litt om, ja, hva skal jeg si, en typisk mann da, som er single da, for det var jo det som det hele greia gikk ut på, var det at Sven Nordin, han spilte en nyskilt mann da, og så kom han Nils Vogt inn i bildet da, som den rollefiguren han spilte, og så som også hadde blitt skilt da, og så dukket det plutselig opp to sånne spanske sånne senoritas inn i bildet, og liksom som naboer, ikke sant? Det er sånn typisk sånn, en sånn single mann, liksom, det er sånn to single menn da, kan du jo godt si da, eller to venner som er single da, at i den situasjonen de er i, og liksom, det er liksom sånn typisk. Det synes jeg var veldig bra gjennomført, og det var, ja, jeg synes det er veldig godt satt opp, og jeg synes hele opplegget var veldig bra, da, og det, jeg fikk jo ikke treffe dem, da. Og det var det en dame også som spurte om. Hørte jeg om hun kunne få møte dem, eller snakke med dem, da. Og så, jeg hadde litt håp om det, fordi at jeg fant ut det på jobben, samme dagen, i går da, at det var muligheten for å snakke med dem, men så fant jeg ut at det var på lørdag i dag, for den forestillingen er i dag også til samme tid, tror jeg, eller, nei, det er klokka 4 i dag, tror jeg, og det var i dag som du har muligheten å møte dem, og det var ikke i går da, men så tenkte jeg at det kanskje kunne, nei, jeg tenkte kanskje at det var i går også, men at det kanskje bare ikke sto det, men nei, jeg spurte hun ene der, som jobber på teater i Drammen. Og hun sa det at det var når vi gikk ut når forestillingen var ferdig da, og vi gikk ut herfra. Og hun sa det at det blir ikke tid til det nå, for det var 20 minutter til neste forestilling. Så. Men altså, jeg synes det var en fabelaktig forestilling. Det er til dere som ser denne videoen, så, og dere har sikkert hørt om det teaterstykket, så er det å anbefale hvis dere liker humor, og dere liker den type, for jeg fortalte jo litt nå hva forestillingen gikk ut på, og det, hvis det er sånn type humor det jeg liker, og det synes at Sven Nordin og Nils Vogt er ganske morsomme, som de fleste synes da, hvis jeg skal gjette riktig da. Ja, så her i Norge, så vil jeg absolutt anbefale den forestillingen, altså. Det kan anbefales veldig, altså. Det minner meg faktisk litt om den type humor som de har imot det brøstet, for det er litt sånn at imot det brøstet så er det jo kommer målfilmen inn i bildet, ikke sant? Forskjellen her i det teaterstykket, det var at det her var det to kamerater som har blitt nyskilt da, som er da spilt av Sven Olin og Nils Vogt. Så det var veldig, veldig hyggelig, og jeg fikk faktisk en følelse av det akkurat når liksom forestillingen var ferdig da. Og de liksom boka og liksom sånn, og liksom skulle si ha det da, på en måte, at de, ikke sant, at de boka og liksom, og gikk ut av, og de gikk ut av scenen da. Så fikk jeg faktisk en følelse av at Sven Nordin, han så på meg altså. Og av en eller annen grunn, jeg vet ikke hvorfor, jeg synes bare det så litt sånn ut, det er ikke liksom, hvorfor skal han akkurat se på meg liksom, det er ikke at det er noe gærent med det, men liksom det var jo mange andre i salen, ikke sant, så, de ser jo utover salen, ikke sant, de ser jo ikke på en bestemt person, men jeg tenker sånn, øye, at den kastet et blikk på meg da, liksom, for jeg satt liksom litt i siden da, altså. Men det er sånn, det var kanskje en innbilling, men
Men det hadde vært, hvis det var tilfellet, så hadde det vært veldig hyggelig, da. Så, ja, men det er absolutt en forestilling jeg vil anbefale. Det var det jeg skulle snakke om i denne videoen. Takk til dere som så på. Vi snakkes.